Simpel tilstilling. Det er poesi og mat i en perfekt symbiose. Ja vel. Gjort det mange ganger før. Umåtelig populært. Jaså? Ja, ja. Nå står jeg. Hva? Fem retters poesikveld. Vær den som kjøper menyen, fem retters meny, vil få nydelig kleos. Nei, Gud, jeg må ta det der. Uffa meg. Du hadde veldig sånn intenst blikk også, kanskje ja. Jeg som satte deg. Du var den grille der. Skal vi ta den fra toppen? Ja, ta den fra toppen.